Det er klart for Ped eller sannhet. Dere kan velge mellom å få et spørsmål fra noen i villaen, eller så kan dere la Peden stille spørsmålet. Hvem er med på leken? Og Tore Stegen! Jeg har kanskje lyst til å tyne Henrik og litt Ole i dag. Da velger jeg at Ole skal få starte showet i kveld. Nei, det blir Peden. Hvem har dårligst kvinnesyn? Du sitter bare og krangler som en liten fitte som det du er. Ja, ikke kall meg fitte! Ok, men det er det du er. Sorry. Om du har respekt for kvinner eller ikke. Hvem er det? Er det han Henrik? Jeg må backe den opp og si Henrik. Jeg har vel kanskje vært litt sur for det med Inger. Jeg følte at jeg ikke har respektert Inger så veldig mye. Fullt forståelig. Ta den. Henrik. Sannhet eller Peden? Jeg snakket med Henrik tidligere på dagen, og vi ble enige om at hvis en av oss tar Peden, så må den andre gjøre det. Jeg ryker på en Ped der, da. Hey! Nei. Nei, det er snill. Hvem i villaen gjør deg mest forbanna? Det er så lett. Det er deg, Olas. Det er 100%. Så jævlig lettest. Det er så nice. Ja, neste person er deg, Inger. Oi! Jeg tar Ped, jeg gjør det. Oi! Oi, det går ikke Mali. Hvem av gutta har du minst lyst til å gå på date med? Den jeg har minst lyst til å gå på date med, er deg. Han er jo den gutten som har behandlet meg dårligst her inne, uten tvil. Så, ja. Faen, altså, du fikk kjenne mer på den enn din egen. Ja, faktisk. Nei, det er vel et tegn på at man har laget litt faen. Det er jo forventet, og da er man jo også selv klar over at man har skapt en god del faen. Min kjære eks, Sandra. Hallo, men du? Ped eller sannhet? Jeg vet ikke, Padan. Pad. Padan! Hvem er mest falsk? Oi. Shit. Den som er mygge litt hos nå, det er kanskje Henrik. Kan du utype? I begynnelsen så var du viste mye av deg selv. Du var superinteressert. Og så kom jo Synøven i bildet, og det er helt i orden. Men da ignorerte du meg, rett og slett. Masse. Du ble skikkelig sånn, du snakker ikke til meg, du ser ikke på meg. Det jeg tror Sandra mener at hun savner bare den. Dere klikket jævlig godt, dere hadde. Dere flirer som faen. Og det er, vel, det er greit at du har pult henne, men det går an til å gå tilbake til det med at man bare klikker av gode venner. Ikke sant? Du trenger å ta avstand. Du trenger å ta avstand fra henne. Henrik, han har vært helt avvisende, og så føler jeg bare at jeg ble litt sånn utestengt innenfor den boblen jeg har lyst til å være inne i, da. Ja, grunnen til at det blir sånn er egentlig rett og slett fordi jeg vet ikke helt hvordan Synøve ville reagert om jeg hadde lite hos med deg etter det som har skjedd. Kan jeg få lov til å spørre hva Synøve hadde syntes om det? Mm? Syns du at han skal skyve seg unna meg, eller syns du at han kan ha det lettest med meg? Ja, jeg tenker kjør på, ass. Ja. Altså, det så det som skjedde, men... Ja. Dere to er jo ikke ekteskap. Nei. Er du med Synøve siden du får sex, eller hva er greia? Nei, det stemmer ikke. Jeg syns... Jeg har det til! Jeg har råd til. Jeg syns Synøve er en herlig jente, og det er en grunn til at jeg velger å bruke veldig tid med henne og prate med henne. Fordi hun er en toppjente. Hva liker du ved Synøve? Jeg vil bare høre litt sånn som person. Jeg føler at hun, i likhet med Adrian, er den som aller best deler den noe spesielle formen for humor jeg har. Det har vært bra. Jeg tror at du kommer til å droppe Synøve så fort som du gjorde med Inger hvis det kommer en ny jente inn på villaen. Overhovedet ikke. Men nå er det min tur, Melina! Nei, men jeg glemmer spørsmålene. Men nei, it's my turn.
Den kvelden det skjedde, hvorfor sprang du først til meg og ikke Synnøve? Jævla godt spørsmål. Ja, den var fin. Det var alle de jeg skulle spørre, bitch! Det var fordi jeg hadde en samtale med Inger, hvor hele samtalen avsluttes med ja. Vi får håpe at du får deg noe. Hvorpå jeg da følgelig stiger ut av rommet. Vi må ha sex! Sier til Sandra at nå skal vi ligge sammen, og gjør da følgelig det. Jeg har gått av meg litt da Henrik fikk litt tyn. Han har vært litt respektløs da, mot diverse jenter her inne. Tenkte du på meg som en slutty putty, eller var jeg litt tiltrekkende? Nei, jeg synes alle jentene her inne er veldig tiltrekkende. Hvorfor gikk du til Sandra? Jeg må bare høre. Det handlet rett og slett om at dette var min tid til å skinne. Og jeg trengte følgelig at dette skjedde så fort som mulig. Fy faen! Sandra, er det positivt, eller? Nei, nå får du meg til å høre seg si hore! Nei. Du, jeg er egentlig ikke noe på. Akkurat i det øyeblikket, så var det primært det å rett og slett bevise noe. Som gjorde at vi lå sammen. Det handler ikke om at du mener at du er løs eller lett på tråden. Ok, men det er veldig positivt. Henrik svarer veldig bra for seg. Han har nok sikkert tenkt veldig mye på hva han skal si. Hvem er det som ikke fikk smile? Jeg burde sikkert vært jævlig sur og sjalu, men jeg tenker at han står for det han gjør. Og hadde han heller vært litt mer slange og gjort ting bak ryggen på folk, så tror jeg det hadde vært verre. Men jeg har foreløpig ikke merket noe dårlig oppførsel fra hans side. Pule.